hjelper å ha en sånn genuin nysgjerrighet for andre, og kanskje selvfølgelig både se, men også være god lytter. Da er vi tilbake nå, kjære ørevenner, kjære seere der ute. Vi er Fotopodden fra foto.no, og vi har en ny gjest i dag, som vanlig. Gjesten i dag er en ganske kjent fotograf. Hun har stilt ut i innland og utland, jobbet i innland og utland, bodd i innland og utland. Gjort veldig mye viktig. Andrea Gjestvang, velkommen. Tusen takk, veldig hyggelig å være her. Du har jo flyttet tilbake til Norge, så vi har fått en æren av å få deg hit, for du har jo bodd i Berlin i mange år. Ja, og så jeg flyttet til Berlin i 2006, og så bodde jeg der til 2017. Men så har jeg bodd i Oslo, og så har jeg bodd i Berlin igjen, så det er litt forvirrende. Ja. Så nå bor jeg i Oslo, men hvem vet hvor lenge. Det er ikke sant? For du har fått deg jobb i Oslo. Ja. Skal vi begynne der, rett og slett? Ja. Du har fått jobb i Panorama Nyheter. Ja. Det som før er et bistandsaktuelt, det vil si en redaksjonell publikasjon som, som tar for seg bistandsproblematikk og utvikling. Kan du si litt om jobben din og organisasjonen og hva du skal gjøre der? Ja, altså det er jo en helt nyopprettet stilling, eller det at jeg har valgt å ansette en fotojournalist, som da er meg, det er veldig spennende. Oppdraget til Panorama er jo, som du sier, å dekke bistand, hvordan Norge bruker de veldig store summene som vi gjør på, hvordan det brukes på bistand, men også altså utvikling, global utvikling. Og oppdraget mitt er på en måte å prøve å finne de gode historiene, de gode reportasjene som på en måte menneskeliggjør den tematikken, og der tenker jeg at det er utrolig mye å ta av. Men altså, jeg er veldig, veldig spent, fordi ja, jeg har nettopp startet. Liksom. For det er jo ingen grenser her for hva du egentlig kan ta av. Det er jo konflikter overalt, og det er nød overalt, og det er solskinnshistorier overalt, og det er ting som skjer som er viktig for utviklingen i verden, absolutt overalt. Så det må jo bli, hvem er det som skal velge hva du skal dekke, for eksempel? Er du fristilt der, eller? Jeg tror at jeg har ganske stor frihet, men selvfølgelig må jeg jo forankre det hos redaksjonsledelsen. Men det er jo dessverre mange ting som ikke går i riktig retning i verden. Som du sier, krig og konflikt, klima, demokratiet går tilbake. Så det er store temaer å ta fatt i. Og jeg tror det på en måte, jeg håper jo at det blir litt opp til meg å liksom skape den jobben selv. Da. Men, men ja, jeg har nettopp kommet i gang, så vi får noe å se. Ja. Du har akkurat lagt ut en sak om Ukraina, om bombing av barnesykehus og problemet med å være pårørende eller forelder til syke barn i en krigssituasjon og skulle være omsorgsperson og forelder eller mor i samme slengen. Hvordan gjør du når du tar for deg et sånt oppdrag, altså du beveger deg inn i en krigszone hvor du nylig er bomba, hvordan tenker du på din egen sikkerhet? Hva gjør du for å formidle dette her på en god måte så folk forstår? Da jeg var i Kyiv for å lage den reportasjen her om dem som var på Okhmadyt barnesykehus, og da Russland sendte et missil og angrep sykehuset. Det var min andre tur til Ukraina etter fullskala-invasjonen. Så jeg var der også en gang i mai og begynte på det prosjektet her, da, om kvinner og spesielt mødre i krig og konflikt. Og første turen så var jeg ganske anspent. Liksom. Det føltes litt som å holde pusten i 10 dager som jeg var der. Da. Altså, liksom, når jeg kom over grensen til Polen, så pustet jeg ut. Liksom. Men, ja, så hva skal jeg si? Altså, det er jo mange fotografer som jobber i Ukraina, og som jobber mye nærmere, tettere på frontlinjen enn det jeg gjorde. Jeg var i Kharkiv, og det var angrep der, men vi var aldri helt liksom, i nærheten. Men selvfølgelig, ja, altså, jeg tenker jo på sikkerhet, naturligvis.
hvordan jeg jobbet nå var at jeg samarbeidet med en researcher i Kiev, Andrei, og han kontaktet sykehus, han kontaktet pårørendeforening og fant frem til de menneskene som jeg endte opp med å fotografere og intervjue. Og selvfølgelig så var det også mye som måtte falt på plass da vi var der. Vi gikk på sykehuset, vi snakket med dem vi møtte første dagen vi var på Okhmatyt. Det var 2 uker etter angrepet. Da hadde vi egentlig liksom bare fått tillatelse til å gå rundt på sykehusområdet og se på skadene. Og så møtte vi, så vi 2 kvinner som satt og tok en pause på en benk utenfor en inngang. Og hun ene hadde liksom, ja, det var tydelig liksom blå, liksom skade i ansiktet da. Og så gikk vi bort til de og begynte å snakke med dem, og da var det hun som var skadet. Hun hadde også vært på jobb den dagen, 8. juli, da angrepet skjedde. Og hun var sjef for avdelingen for leukemi. Så da så fortalte vi hvem vi var, og da var det liksom, ja, dere kan bare komme opp på avdelingen og prate med barn og foreldre, men dere må jo selvfølgelig ha samtykke, ikke sant? Det må man jo ha. Og ikke noe problem, så ikke sant? Noen ganger så er det lettere å noen ganger er det lettere å bare snakke med folk og ikke gå gjennom alle de byråkratiske veiene med liksom presseakkreditering og tillatelser. Men vi gjorde begge deler da, altså. Så var det veldig mange som ville snakke med oss og blitt fotografert. Så spennende. Kanskje litt vanskelig spørsmål, men vi ser jo mye bilder av elendighet der ute i verden. Og så blir vi litt mettet av det. Hvordan balanserer du det med å vise alvoret i situasjonen, og det å vise enten håp eller et eller annet som gjør at vi ikke bare stenger gardinen? Hvordan tenker du rundt den biten? Jo, det er selvfølgelig et stort, noe jeg tenker veldig mye på, fordi vi ser så mye. Ja, det er så mye fælt som skjer. Vi ser bildene, og man får litt sånn fatikk nærmest. Så tror jeg veldig på å liksom, fotografi har en evne til å skape en gjenkjennelse og liksom, identifisering på et eller annet vis. Da, at man, hvis man klarer å vise mennesker, ikke som offre, men som mennesker, og liksom, at det kanskje kan ja, gjør at du kan se noe i det bildet som gir gjenklang i forhold til ditt liv. Samtidig så, ja, jeg tror absolutt ikke på å liksom lokke øynene og bare se vekk. At da løser det seg. Nei, men det blir lett for at vi gjør det, da vi får for mye av det, ikke sant? Jeg vet, og det er jo kjempefrustrerende. Jeg er jo spent nå, ikke sant? Jeg har laget en reportasje, og jeg synes den har, ja, det har jeg jobbet grundig med, men ja, hvor mange er det som leser den? Det vet ikke jeg. Men vi kan ikke gi opp, men man må jo på en måte tenke på, ja, man må jo tenke på det, hvordan nå ut til flest mulig. Ja, for jeg ser en sånn reportasje, og så tenker jeg, det finnes jo nesten ingen alvorligere forbrytelse i verden enn å bombe et barnesykehus. Ja. Det er altså, og disse skjebnene, der ligger det hjelpeløse barn og forsvarsløse foreldre, og bli truffet av en rakett. Og egentlig så burde det kanskje formidles på en sånn måte at man fikk et inntrykk av panikken og den endeløse frykten. Men samtidig så vet jeg ikke om vi er klar for å ta det innover oss. Er det litt sånn? Jeg vil jo si at når det skjedde, da angrepet skjedde, så var det jo mye bilder som gikk, gikk verden rundt av kreftsyke barn som sitter liksom i støvete bomberom med cellegiften koblet på, ikke sant? Da har du jo, jeg synes det var kjempedramatisk, og du ser hjelpemannskap, du ser brandvesen, du ser ruinene. Og så er det jo på en måte en tid for alt. Måten jeg jobber på er mer at jeg når liksom nyhetshiten liksom har lagt seg litt, så prøver jeg å se på hva skjedde, hva er konsekvensene, hvordan lever og overlever de berørte med det de har opplevd. Så jeg vet ikke om det var svar på spørsmålet ditt egentlig, men jeg vil jo si at fotojournalistikk i dag er liksom, det er jo rimelig mye som er in your face liksom. Det pyntes ikke på virkeligheten.
Nei, det gjør ikke det, man skal ikke pynte på det heller, for det er jo så mange fasettert. Men det er så vanskelig for oss som sitter i trygge Norge å kjenne på den uendelige angsten når du sitter ved et sykt barns seng, og du vet at for en måned siden så traff det en rakett her, og du vet aldri om den raketten, ikke den raketten, men neste rakett, kan treffe igjen. For det må jo være mye verre etter første raketten enn før første raketten, tenker jeg, når du har kjent på det. Jo. Men jeg vet ikke om det går inn å formidle den angsten heller, fordi vi privilegierte mennesker, jeg håper, har jo aldri, har vi kanskje ikke noe verktøykasse til å kunne gjenkjenne noe sånt. Nei, de fleste har jo på en måte heldigvis ikke det, ikke sant? Men så kan man jo kjenne på, ok, ja, jeg er også et lite barn, eller jeg har også hatt kreft, eller i familien, eller liksom. Det er jo mange berøringspunkter, men akkurat den angsten selvfølgelig for oss som bor i et land som, som har fred, er det helt umulig å, for de fleste er det umulig å forstå. Det er jo imponerende å lese om hvordan sykehuset fortsatt ble drevet, hvordan de liksom, ja, ok, nå feier vi vekk støv og murpussen, og så åpner vi avdelingen igjen og gjør det beste vi kan. Ja, så det er jo det, ikke sant, selv uansett hvor mørkt og forferdelig det er, så er det jo alltid håp, ikke sant? Så det er noe med å også se etter det, da. Hva har du lyst til å jobbe med fremover i den jobben? Har du liksom konflikter du ønsker å gå inn i, eller spesielle forhold der ute i verden du ønsker å formidle? Jeg tenker sånn, liksom, selv utgangspunktet for at jeg takket ja til jobben egentlig, eller en av grunnene er at jeg har lyst til å stå ovenfor interessante og viktige historier, da, på en måte. Det er jo forutsetningen for å kunne lage godt fotojournalistikk. Og jeg tror at den jobben, ja, den vil gi meg det, og så er det litt opp til meg å selvfølgelig ha liksom peile meg inn på noen områder som jeg kan gå litt mer i dybden på. Og jeg tenker at liksom, for meg som, nå har jeg begynt på det prosjektet i Ukraina, jeg er interessert i å følge opp liksom, kvinner og jenter i krig og konflikt, for det er så mye det er jo et veldig tema å ta. Ja, og det er også liksom, det er, ja, jenter i krig og konflikt, det er en sårbar, supersårbar gruppe, og ja, så det er noe jeg liksom har tenkt til å, jeg tror at det vil være noe jeg kommer til å, jeg har begynt så vidt også på en måte research, etablere et kildenettverk, se etter potensielle historier og temaer som er relevant og mulig å gjøre noe på. Ja, for seksuelle overgrep brukes jo så mye som et våpen i krig. Man setter fiendens barn på folk, og det er, ja. Så det er jo, det er veldig mye grusomheter som foregår der, altså. Ja, og nekte skolegang, barneekteskap. Så der har du jo, ja, det kan du drive med så lenge du orker. Det blir jo aldri et uttømt tema, egentlig. Nei, nei. Dessverre. Men du har gjort mye tidligere også. Du har jo fått sånn statsstipender, og du har gjort Utøya-ting, og du har... Fortell litt om Utøya-prosjektene dine, for der hadde du flere. Ja, altså det startet vel i 2012, gjorde jeg, ga ut en bok som heter En dag i historien, hvor jeg da portretterte, tror det var sånn 45 ungdommer som hadde vært på Utøya og overlevde. Og så fulgte jeg det opp 10 år etter 22. juli, altså i 2021, for da hadde jeg et samarbeid med 22. juli-senteret, og jeg skulle ha en stor utstilling der. Og så da møtte jeg noen av de ungdommene, eller de som den gang var ungdommer i 2012. Så møtte jeg dem igjen og tok et nytt portrett. Da var de jo blitt unge voksne på vei ulikt sted i livet. Så det var kjempeviktig prosjekt for meg, naturligvis. Hvordan formidler du det de har gått igjennom i løpet av de 10 årene? Hvordan får du fram det i bilder? Det er vanskelig, men jeg tror, altså, det er en ting jeg fotograferer dem i 2012, hvor jeg tror kanskje, liksom, da var det så dramatisk, det var så ferskt. Da tror jeg liksom, det jeg var ute etter da, var å formidle dramatikken med
mangel på dramatikk, hvis du skjønner, at bildene er utrolig enkle, stemningsfulle, at dramatikken ligger i den spenningen, at spenningen ligger i nettopp mangelen på dramatikk, da. Ok, så går det jo 10 år, og de har blitt, ja, har fått barn, noen er en politisk karriere, klarer å bruke erfaringen sin, eller opplevelsene, klarer å bruke det for å på en måte jobbe for en bedre verden, eller noe de tror på. Andre føler kanskje at de ikke fikk den hjelpen de hadde krav på, som de trengte, og føler seg fortsatt liksom, og sliter fortsatt. Det er mange skjebner. Og da handlet det for meg på en måte om å, liksom, det var mer dokumentariske portretter, hvor jeg liksom ville vise alle retninger et liv kan ta, da. Selvfølgelig prøve å liksom fange en slags følelse av hvem er du nå? Og så satt opp mot det bildet fra 2012, liksom, er det noen referanser her, er det noen visuelle referanser eller innholdsmessige referanser. Jeg prøvde på en måte å forbinde de bildene litt, uten å tvinge det fram. Ja. Men det er umulig å oppsummere den erfaringen gjennom 10 år liksom, i et fotografi, ikke sant? Det går ikke. Nei, for det er jo også vanskelig der, for det er mye triste skjebner. Og så er det jo mange som har virkelig brukt dette her til noe, altså akkurat det motsatte av det Breivik ønsket, da, for å si det sånn. Ja. Ja, og begge deler er viktig å vite om, tenker jeg da. Nettopp. Ja, for det er jo, igjen, det er jo litt det samme vi er inne på som disse mødrene og barna i Ukraina. Det er egentlig litt samme tematikken, er det ikke det? Ja, det kan jo si at det tangerer. Ja. Det er det å hverdag og det ekstreme og det hverdagslige, ikke sant? Ja, og traumene og angsten som må ha fulgt med. Og, ja, det menneskelige aspektet. Og det å liksom se enkeltmenneskene oppi det store, den store krigen, den store konflikten, og hvordan det påvirker. Ja, jeg tror nok det er noe jeg er veldig interessert i. For jeg har også sett andre prosjekter du har hatt, altså sånn som Finnmark og Grønland. Det er jo ikke akkurat traumer i den forstand. Nei. Men det er jo folk som lever under, som kanskje ikke føler seg privilegierte her i verden. Som sitter et sted og kanskje føler seg litt låst i en situasjon, og hvordan man takler det, og hva man gjør for å komme seg gjennom en hverdag. Jeg tror på en måte arbeidet mitt følger flere spor. Det er den mer sånn sosial-antropologiske utforskningen, eller skildringen, som man kan si at kanskje Grønland-prosjektet, prosjektet om ungdomskultur i Finnmark, også boka jeg ga ut i fjor, Atlantic Cowboy, hvor jeg har fotografert, fotografert menn og små samfunn på Færøyene, hvor det er en mangel på kvinner. Det er bare også, små samfunn på Færøyene, er det ikke det? Jo, det kan du si. Ja, det er, ja. Mens andre prosjekter, som Utøya-prosjektet, gjorde et prosjekt om tvangsreturnerte asylsøker, barn, ungdom, og også dette Ukraina-prosjektet, følger jo litt mer i en sånn konsekvensen av konflikt, av trauma, av ekstreme hendelser, og de menneskelige liksom, aspektene ved det. Da. Du bodde i Berlin i flere år. Hva gjorde du i Berlin? Hvorfor Berlin? Hvorfor Berlin? Jeg var utvekslingsstudent i Tyskland da jeg var 17 år, ja. Og var veldig glad i tysk, til forskjell fra de fleste andre som hadde tysk på skolen. Og i 2006 da fikk jeg muligheten til å reise til Berlin og jobbe som VG sin stringerfotograf med base i Berlin, og så hadde jeg ansvar for de tysktalende landene og Østeuropa, men basically reiste jeg rundt i hele verden sammen med korrespondenten som VG hadde da. Så det var jo en kjempemulighet. Liksom, da jeg hadde lyst til å flytte ut av Norge, jeg hadde lyst til å prøve å skape meg på en måte en fotografi hverdag da, som var liksom løsrevet fra den der gå og ta vakter i avisene her, selv om jeg likte jo det også veldig godt, men jeg hadde lyst til å dra ut i verden, men liksom ikke alt for langt. Så de første, jeg tror det var de første 5 årene i Berlin, så jobbet jeg for VG,
og reiste masse og gjorde reportasjer, alt fra liksom, hendelser til feature-saker og kjappe nyheter. Og så sakte, men sikkert begynte jeg å jobbe med egne prosjekter, og når VG da sa opp de kontraktene med frilansfotografene rundt omkring, så valgte jeg å bli boende i Berlin og fortsette å jobbe for andre norske og for internasjonale aviser, magasiner, jobbe med prosjekter, søke støtte. Jeg har også undervist en del i Hannover. Har jeg undervist på fotojournalistutdanningen der. Også har jeg undervist, nå underviste jeg i Berlin på en skole som heter Ostkreuz. Så det er liksom en god blanding av oppdrag, prosjekter, utstillinger, bøker, undervisning, foredrag. Er det noen evig jakt på noe som kan hjelpe deg å betale husleia? Eller er det sånn at alle kommer løpende til deg? Å, Andrea er ledig, vi må prøve å få henne til å... Ja, det hadde jo vært veldig deilig hvis det var sånn. Jeg føler jo det er liksom en blanding, for jeg har egentlig aldri sånn... jakta penger, hvis jeg skal si det. Det er jo, det høres jo kanskje veldig kokke ut. Det er vel ikke fotografer som kan gjøre det. Nei, men i hvert fall de første årene, altså mange år, altså de første mange årene som fotograf, så tenkte jeg på en måte at ikke jeg skulle ta jobber på grunn av på en måte, pengene i det og sånn. Men jeg synes også at liksom, det har jo forandret seg å være så frilans bransjen, altså økonomien i mediene, ikke sant? Den har jo bare gått en vei. Så jeg har også gjort større kommersielle jobber, og jeg tar de jobbene hvis jeg føler at det er en jobb som, på en måte, hvor det gir mening at jeg gjør den, at det liksom resonerer med mitt fotografiske uttrykk, eller at jeg føler at jeg kan gjøre det bra og spennende. Så gjør jeg det, og da er det selvfølgelig veldig deilig hvis det er bra betalt. Og så er det også ganske ofte, og så er det jo også litt sånn at når du har gjort en del prosjekter og fått det ut, så får du forespørsler om oppdrag relatert til de prosjektene eller utstillinger, og så liksom lever ting litt sitt eget liv da. Så det er, ja, jeg vil si at det er liksom en god kombinasjon av å identifisere gode muligheter når de kommer, og jakte dem selv. Men det må jo være godt å ha en jobb med en månedslønn? Jo, er du gæren. Det er veldig godt, og det er veldig uvant. Men ja, det er ikke motivasjonen min. Men jeg har jo skjønt at det er vanlig for folk flest å ha det sånn. Så. Ja, vi er mange som har det. Ja. Og særlig under pandemien var vi veldig glad for det. Ja. Nei, men jeg tenker altså at liksom, det viktigste for meg er å gjøre bra ting, gjøre spennende ting, gjøre interessante ting, og utvikle meg, og bidra på et eller annet vis. Så jeg håper at de to tingene lar seg kombinere da. Ja, sånn sett må vel jobben i Panorama være en av de mer interessante, faste fotojobbene i Norge? Ja, vi får se. Jeg håper det. Jeg har nettopp begynt, men det virker for meg som at de har en liksom, at det er et godt sted å være fotograf. For å liksom sitte på et museum og avfotografere en nål fra vikingtida, det høres jo litt sånn kjedelig ut i sammenheng med å dra ut i verden og møte mennesker. Det er jo noen som liker det også da, å fotografere nåler. Ja, man skal ikke snakke ned det. Men det er jo sånn at jeg kan jo ikke dra ut i verden hele tiden, så det er jo hverdager å gjøre, jeg må skrive, jeg skriver jo også der, og selvfølgelig min liksom, det jeg brenner for er å skrive og fotografere ting som er visuelt interessant og liksom større reportasjer, men det er jo også, må jeg også skrive sikkert nyhetssaker og levere i den daglige eller ukentlige kverna. Ja, men det blir veldig spennende å følge med på det, altså. Hvordan takler du det selv mentalt? Altså, det må jo være en mental belastning å møte en del av disse menneskene som har vært utsatt for en del sånne skjebner. Hvor glad blir du i en returbillett når du er oppe i noe sånt? Hvordan er det å skulle forholde seg til all elendigheten i verden? Ja, altså, jeg tror... Så jeg kjente på det da jeg reiste til Ukraina, så var jeg veldig sånn, jeg var veldig trist da jeg dro dit. Jeg tok nattoget fra Polen, fra Skjelm til Kyiv. Da lå jeg våken store deler av natta, ikke sant? Jeg kjente både på liksom jeg var spent og litt redd, og så også på en eller annen måte, liksom, er det noe, selvfølgelig noe trist og symbolisk med liksom å bevege seg fra
freden til krigen da, og gjør det frivillig, eller hva skal jeg si. Og så blir jeg også veldig trist når jeg drar derfra, fordi det kan jeg, men det kan ikke de, ikke sant? Mange kan ikke dra, spesielt ikke mennene. Jeg tror at det er en god ting for en fotograf å ha medfølelse, liksom føle noe. Jeg ikke så redd for det, men samtidig jeg veldig obs på at det ikke, altså mine følelser ikke så viktige på en måte, eller det handler om jo disse menneskene jeg møter, og dem jeg fotograferer, dem jeg snakker med. At jeg føler noe i møte med dem, det kanskje forhåpentligvis vises i bildene på et vis, eller sånn, det liksom, det en del av arbeidet, eller en del av uttrykket, eller liksom hvordan jeg ser verden på, da. Men jeg tenker alltid også at jeg, altså jeg føler også på en veldig stor takknemlighet over at, ja, jeg har ikke et kreftsykt barn, jeg lever ikke i krig, jeg var ikke på Utøya, ikke sant? Så det en sånn blanding. Jeg også ganske god på å liksom det å ha et kamera og du har en oppgave, så synes jeg det lettere å ta inn verden, eller hva jeg skal si, enn hvis jeg bare meg selv og ikke har en mission, liksom, og møter den samme elendigheten, eller hva jeg skal si da. Og så jeg ganske god på å, jeg kan føle noe, jeg kan bli veldig berørt av det jeg ser og det jeg hører, men jeg prøver, det vil jeg ikke, og jeg kan være menneskelig i møte med andre mennesker, jeg kan gråte hvis jeg plutselig begynner å gråte, men det er ikke det, det er ikke sånn, man må jo, jeg jo også profesjonell på en måte, og jeg klarer å sortere eller håndtere følelsene mine. Og Harald Henden, som jo var en fantastisk fotograf og et fantastisk menneske, han sa jo det at han på en måte putta opplevelser, erfaringer og følelser i ulike skuffer, og så tok han det ut når han trengte det. Mm. Så jeg tror på en måte litt på det da, og liksom, du ignorerer det ikke, men prøver å håndtere, sortere, bruke det. Ja. Mm. Ja, for man må jo gjøre dette på et eller annet vis, ellers blir man bare så involvert at man ikke takler det. Ja. For, hva gjør du hvis du møter noen på en sånn tur, og de kommer og sier, «Åh, kan du hjelpe meg?» Ja, det der jo skinkig, fordi jeg prøver alltid å være veldig tydelig på hva er rollen min som fotograf, hva er mulighetene, på en måte, ikke sant? Og når jeg sitter overfor et ungt menneske som var på Utøya, så det jo veldig tydelig for meg, eller tydelig, viktig å være tydelig på at jeg er ikke psykolog, jeg er ikke, ja, og da må man, det må man tenke på, ikke sant, i forhold til hvilke spørsmål man stiller, hvordan man opptrer, og jeg, i møte med andre, jeg har ikke noe politisk beslutningsmandat i Norge, jeg kan ikke forandre situasjonen til et ungt menneske som har blitt tvangsreturnert fra Norge til Iran eller Jordan, ikke sant? Det kan ikke jeg, men det er jo fort gjort at de du møter på en eller annen, liksom, har en forventning om at arbeidet som du gjør, skal endre situasjonen deres. Mm. Og da, det der jo vanskelig, for du kan jo si det, du kan være tydelig, men den forventningen kan jo likevel ligge der, ikke sant? Så. Ja, og du kan komme til et sted hvor elendigheten er såpass stor, altså hvis du er i en konfliktområde i Afrika da, og folk ikke eier nåla i veggen, og så kommer det en dame som har vært utsatt for masse ting som du bruker som kilde, og så sier hun, hvis jeg hadde hatt en symaskin, så hadde jeg kunnet jobbe som syerske, og brødfø meg selv og barna mine. Men det kan jeg ikke nå. Kan du hjelpe meg med å skaffe meg en symaskin? Altså. Mm.
Ja, altså, jeg forstår hvor du vil henne. Jeg har ikke vært ute for akkurat den type situasjoner. Nei, for den er vanskelig, altså. Den er veldig, veldig vond, for du kan hjelpe henne med den symaskinen. Mm. Men så kommer neste og sier, å, men hun fikk symaskinen, kan du ikke hjelpe meg med en symaskinen? Mm. Og det kan du kanskje ikke, du kan ikke hjelpe alle med den symaskinen. Nei, du kan jo ikke det, men det du kan bidra til kanskje er jo, ikke sant, gjennom å sette søkelys på hennes situasjon og de andre som trenger symaskinen sin situasjon. Og at ja, jeg vet ikke, det håper jeg, at viljen til å hjelpe på et større plan, ikke bare lille meg, men liksom på nasjonalt plan, politisk plan, gjennom bistand eller prosjekter, at den opprettholdes, liksom. Det må jo være der den store forskjellen kan ligge, da. Ja. Og jeg tror heller ikke at mitt arbeid, men liksom summen av arbeidet til alle som bryr seg om andre mennesker i verden og forteller om deres liv, at det gjør en forskjell, det tror jeg jo definitivt. Og når du ser det utenfra, ja, absolutt. Ja, men for henne, står midt oppe nei, det, ja, ja. Det. Når hun kommer til deg med desperasjon i blikket og tårer i øynene, og et sulten, hylende barn på armen, og ber om 200 kroner for å kunne skaffe seg en symaskin. Ja. Nei, også som, altså det der er vanskelig. Jeg liksom Andrea menneske ville bare gitt den 200-lappen og måtte... Men ikke si det til de andre før jeg har reist. Ja, men som på jobb for et journalistisk medie, så må jeg følge retningslinjen som er der, ikke sant? Men det er jo mange, ja, så det er kjempevanskelig, det vil jeg sikkert oppleve, så ja. Nei, for du kan ikke la være å engasjere deg i jobben din. Nei. Du kan ikke si at jeg er sosialantropolog, jeg skal observere, jeg skal ikke involvere. Nei. Du er jo først og fremst et menneske, ikke sant? Det er vi jo alle. Det er det du er, og du får ikke de bildene du vil ha uten å involvere deg. Mm. Det går ikke an. Mm. Og dermed så blir det en sånn vanskelig møte der, ser jeg for meg da. Mm. Men ære være de som tar jobben også. Det, stor takk til deg og alle som orker det der. Jeg jobbet i en bistandsorganisasjon ikke veldig lenge. Halvannet år eller noe sånt. Og da jeg slutta, så var det sånn, det føltes bare en sånn lettelse. For du slapp å forholde deg til verdens elendighet hver eneste dag. Ja. Og det var sånn, så begynte jeg fotobransjen å kunne forholde meg til kameraer og sånn. Det var altså sånn, jeg kjente det aldri da jeg hadde jobben, men da jeg var ferdig, så var det en sånn, Jeg vet ikke, jeg tror vi er jo alle forskjellig skrudd sammen, og jeg har jo bare jobbet i Panorama noen uker. Ja, men du har jo oppsøkt folk i vanskelige situasjoner. Ja, men jeg føler for meg så er det mer omvendt, at jeg føler veldig stor takknemlighet for mitt eget liv, gjennom å se hvor vanskelig, eller ja, hvor vanskelig mange har det da. Så, ja. Ja, det er jo drivkraften for veldig mange, at man faktisk føler man gjør noe meningsfylt og kan forbedre situasjonen for mange mennesker, og man blir veldig, veldig takknemlig. Og så kommer du hjem til Norge, og så tenker ikke andre sånn, og så tenker du, herregud, for en utakknemlig gjeng som ikke ser verden sånn. Ja, men ja, det kan du si, men jeg også har jo en hverdag, ikke sant? Jeg går ikke rundt og tenker på... Nei, men jeg tenkte litt sånn etter et utlandsopphold jeg hadde relativt fattig land, at det var viktig det du gjorde, og du følte enorm takknemlighet for det du hadde, og for returbilletten du hadde, og alle disse tingene. Og så kommer du hjem, og så er bare folk sånn, nei, bompenger. Jo, jeg er klart det. Og det er jo så klart, det er jo jeg kjenner jo på det også når jeg har vært ute og jobbet, ja, kjempejobbet liksom dag og natt, og fotografert, og liksom og ja, intervjuet og masse adrenalin, og så kommer du hjem, og så er det sånn de små er barna som maser om et eller annet nye Nike Air Force sko, og det er oppvaskmaskinen som skal tømme, så liksom, det tar jo litt tid å liksom akklimatisere seg og på en måte finne meningen i å rydde av den oppvaskmaskinen. Ja. Det tror jeg mange kjenner på. Så er det jo selvfølgelig også, skal du ut igjen, så bygger det liksom stresset seg opp, og det kan være det samme problemstillingen, den samme frustrasjonen. Men så publiserer man reportasjen sin, eller boka, eller utstillingen, og så liksom fortsetter livet sin vante gang. Men sånn er det jo da. Så det er jo veldig bra å få realitetsorientert seg. Ja. Er det situasjoner du er redd for å gå inn i, enten av
altså sikkerhetsgrunner, altså type Harald Henden-situasjoner, eller av andre grunner som du helst vil holde deg unna, eller som du tror du vil holde deg unna, men kanskje bør du gå inn i? Ja, altså jeg ikke noe, jeg ikke en sånn, jeg ikke en krigsfotograf, tror jeg. Jeg dras ikke mot frontlinjen og, ikke sant? Jeg vil si at jeg ganske modig, men jeg også litt redd. Altså, jeg veldig redd for å miste kontrollen. Ja. Og jeg har jo barn, og jeg det der sånn... sånn der konflikt, ikke sant? Jeg kjenner på det når Ukraina, at mange av de sterkeste historiene, eller de mest dramatiske livene, som er liksom kanskje kjernen av den tematikken jeg vil utforske, jo lenger, eller jo nærmere frontlinjen, desto tydeligere, det er jo der de er, først og fremst, med mindre det skjer sånne ting som i sommer, da, angrepet mot Okhmatyt. Så det er en sånn, ja, det er jo en risikovurdering, men det er mange, som jeg sa i sted, det er mange fotografer som jobber, som utsetter seg for større fare i Ukraina enn det jeg gjør. Mitt prosjekt er litt annerledes. Og så det er mange ting jeg ikke vil gjøre, så klart. Jeg vet ikke om det gir mening å liksom liste opp det nå, men jeg ikke noe spesielt sånn. Nei, du trenger ikke det, men vil høre litt om tankeprosessen rundt det da. Ja. Nei, jeg har jo... Og tenker du på barna dine? Hva skjer med dem hvis det skjer noe med deg? Eller er det sånne... Ja, er du gæren? Jeg tenker jo på barna mine, og det er jo en viktig sånn bremsekloss på en god måte, kanskje. Mm. Det er det. Ja. Så jeg vil ikke si at jeg... Selv om jeg er modig, så er jeg også... Har jeg veldig respekt for... krig. Men er det situasjoner som du synes er så vanskelig, ikke nødvendigvis på grunn av at du setter din egen liv og helse i fare, men som er så vonde å gå inn i, at du ville holdt deg unna? Ja, det kan jo godt hende. Det jo For det er jo mange sånne i den situasjonen med mødre og barn, eller kvinner i konfliktsituasjoner. Det måtte jo være kanskje historier som ikke går inn i på grunn av at de må beskyttes mot seg selv, eller at det er liksom for heftig. Men i utgangspunktet så er det ikke sånne temaer som er sånn tabu for meg på den måten, at jeg liksom tenker at dette blir for ille, eller... Det er det ikke. Jeg har ikke vært borte i det så langt, i hvert fall. Jeg tror at jeg har en ganske god evne til å gå inn i vanskelige temaer, eller jeg er ikke så redd for det da. Nei. Uten at jeg på en måte ønsker å liksom hoppe ut i det og plaske rundt. Nei, og man må jo ut av komfortzonen sin for å produsere noe virkelig bra. Ja. Så det er ikke bare sånn da, nei, men vi tar det vi får, det er så hyggelig. Nei. For da blir det jo ikke noe... Men du kan gå ut av komfortzonen din på mange måter. Sånn, det er en kjempesterk drivkraft for meg. Men å være ute av komfortzonen kan jo like gjerne være å reise til Færøyene og kjøre rundt der og gå rundt der i dagesvis, ukesvis, og på en måte prøve å bli kjent med folk, få tillit, få tilgang, komme over den forbanna dørstokken liksom, inntil der mennesket bor, og kjenne på avvisning, og det er ingen som egentlig bryr seg, liksom, det er ingen som venter på det her. Og ingen som egentlig vil ha det der. Nei, det kan man jo føle på enkelte dager, liksom, når tåka ligger veldig lavt. Og det er for meg definitivt å gå ut av komfortzonen, for jeg er ikke så ekstrovert at jeg liksom elsker å bare snakke med fremmede og bare kaste meg over det, liksom. Så det tror jeg man gjør mye, eller det gjør jeg i hvert fall mye av. Men det er en drivkraft, for det er jo noe spennende med å kjenne på den angsten og også liksom jobbe veldig hardt for noe du, hvis magefølelsen din sier at du må gjøre det, jeg må gjøre det, og så følger du magefølelsen og ikke den styggen på ryggen som liksom sier at dette er, du er for dårlig, du er for dum, du er for genert, eller det er ikke mulig, ikke sant? Og så får man kanskje til noe, da. Det er jo, det gjør jo at du gjør det igjen og igjen, liksom. Ja, for det er jo...
Det jo litt vanskelig, særlig hvis man ikke spesielt ekstrovert, så føler man at man bryr folk, og så føler man at man i veien, og så synes man det ubehagelig, og så hvis man ikke god på small talk, så det ikke så lett å komme inn under huden på dem, og så liksom, du har en del barrierer du skal over der, altså. Ja. Ja, ja, absolutt. For å komme inn på folk, for det liksom ikke bare gå gatelangs og knipse. Nei, men jeg tror det hjelper å ha en sånn genuin nysgjerrighet for andre, og kanskje selvfølgelig både se, men også være god lytter, og se på en måte det fascinerende og det unike i, i mange ting, da. Men blandet med liksom en veldig sterk vilje. Dette her, du vet at du skal gjøre det, du må gjøre det. Så gjør du jo. Ja. Hva var det som brakte deg inn i denne bransjen i utgangspunktet? Jeg tror sånn litt klassisk ungdoms... Klassisk, sånn melankolsk ungdom som fikk et kamera av mormoren min, et analog kamera, med flere objektiver, og så fikk jeg mørkromsutstyr, og så lagde jeg mørkrom på badet, på gården der jeg vokste opp, på Stange i Hedmark. Og så begynte jeg sånn, ja, klassisk å ta bilder av venner, og den... det som var mitt univers, på en måte. Så gikk jeg på Steinerskolen, og der hadde vi særoppgave. Den begynte jeg vel på det året jeg bodde i Tyskland, og som en del av det året var jeg, sånn stor oppgave du skulle gjøre på slutten der. Da jobbet jeg på et gamlehjem for blinde, og så fikk jeg lov å fotografere der. Så begynte jeg med det, og så måtte jeg skrev jeg, og så, liksom, ja, og så gikk jeg et år på folkehøyskole i Sogndal, på svart-hvitt fotografering. Så kom jeg hjem på fotojournalistutdanninga. Og jeg tror på en måte det var den der, jeg hadde lyst til å heve stemmen og si noe om hvordan jeg så på verden, hva som var viktig, og sikkert et sånn ungdomlig, idealistisk overmot på en måte da, men så var jeg ganske genert, ikke sant? Og så hadde jeg også samtidig en veldig sterk liksom visuell, altså jeg hadde lyst til å uttrykke meg visuelt, så når jeg da skjønte at gjennom fotojournalistikk og fotografi så kan du kombinere både det ønsket om å heve stemmen og skape noe, eller jobbe kreativt, jobbe med ja, jobbe visuelt, så var det på en måte en sånn, ja, det bare falt sammen på en veldig god måte, og det er jo kjempelenge siden. Jeg gikk ut fra fotojournalistutdanningen i 2003, tror jeg. Gud. Men jeg har aldri satt meg tilbake, det må jeg bare si. Altså, ja, jeg er utrolig glad for den, liksom, ja, glad for den jobben, og føler at jeg utvikler meg og lærer noe hele tiden. Gir det deg litt kick å tenke på at tusener, titusener av mennesker ser verden på den måten du ønsker å formidle den? Jeg vet jo ikke om de ser verden på den måten, men de ser jo hva jeg formidler da, på en måte, ja. Hvis det var det du mente. Ja, altså de ser jo hva du formidler, men du formidler jo verden på din måte. Dette er sånn som du ser verden. Og så lar du andre mennesker se verden på den måten du ser verden. Ja, altså det ja, men om det gir meg et kick, jeg håper, og jeg vil jo at det jeg lager skal komme ut til så mange som mulig. Ja. Så klart. Ja, for det er jo en luksus å få andre til å se din side av saken. På en måte, men samtidig kan du si i dag med liksom den der konstante strømmen av bilder og visuelle greier som bare fiker forbi hele tiden, så mitt bidrag, hvor lenge det holder seg liksom på bevisstheten folk, det er jo et stort spørsmål. Men jeg er glad for å kunne nå ut, så klart. For målgruppa, de er vel heller ikke den vanlige TikTok- sveiper. Jeg er ikke på TikTok, det er jeg ikke. Nei, ikke sant? Så du når jo et publikum som kanskje er interessert i det du driver med. Ja, og det er sånn som Utøya, vil jo nå masse skoleungdom og sånn også, selvfølgelig. Og det kan jo være de ikke har så lang oppmerksomhet, men... Det synes jeg nesten er mer motiverende å nå ut til de som ikke er så interessert, eller de som ikke visste at de var interessert. Ja.
Det fascinerende det du driver med. Jeg synes vi har fått gått gjennom ganske mye. Det noe vi ikke har snakket om som du gjerne vil Nei, jeg synes vi har snakket om veldig mye forskjellig, så ja. Det helt opp til deg. Det, ja. Du Nei, hvis ikke du har noe du vil ta opp, så tror jeg vi runder av. Og da sier vi som vanlig tusen takk til alle der ute, alle som hører på, alle som ser på. Tusen takk til deg, Andrea, for at du kom hit i dag. Mitt navn Erik Forhund, teknisk ansvarlig Elise Røysland, og vi tilbake om en uke som vanlig.